green joint over here. Oh, ne oluyor? Green tam origin. Ja. Oh ja. Det var stemt. Ja. Han var ja. Farfisa var det, vet du. Hvor er han glunt han? Er vi klar? Med introen, en, følg med. En, to, ja. Og jeg tykker kropp og sjel, for da føler jeg meg vel, og blir fylt av alt som dagen har med seg. La oss leve for hverandre. Det er jo noe som vi absolutt ikke har gjort før, og det er å være dansemenn. Og vi har jo han Kjell Ivar Einar som nå er vokalist i Gluntjan, og han har jo vært med oss mange ganger tidligere, han også. Og han er jo fra Smøla, men bor jo på Aure nå da. Så vi skal gjøre et lite Gluntjan-medley, og det blir artig. Det er noe nytt. Vi er jo i Bråttan, det her er jo dansegallens mekka, ikke det? Langs hver en vei finnes alltid nye byer. Jeg er på vandring, veien er mitt hjem. Men tida går og dagene forsvinner. Og da datt du av teksten. Ja, jeg tenkte på denne til andre her nå. Ja. Men det var den første låta. Det er den første skiva som Gluntjan ga ut i sin tid. Det var det. Ja. Den ble ganske stor, den, tror jeg. Ja. Jeg har hørt det. Ja. 65 000 solgte bare av singelen. Det var uhørt på den tiden. Ja, det var det. Det var det. Ja. Og så var de bare tre stykker. Ja. I starten tror jeg de det. Ja. Ikke noe trommerslag, ikke noe danseband, nei, egentlig. Nei, det var ikke det. De startet jo egentlig. De startet jo i Trondheim, på posten sine lokaler, faktisk. Ja. I Trondheim. Vi sier til de tre andre. Ja. Og så balla de jo på seg da. Ja, sånn. Men det gikk jo fem år da, fra 65 til 70 før det ble trommelslagere og litt mer sving på det. Litt fart i saken. Ja, sant. Ja. Og at jeg kom med vårt smølværing da, vet du, så ble det jo ikke det. Vi må få litt nordmørsk låt da. Men det skal vi komme litt tilbake til etterpå, det med Gluntjan og vokalisten. Men nå står vi jo på Aure. Ja. En helt vanlig dag værmessig her, ser jeg. Ja, sånn er det stort sett alltid sånn her. Ja, sant. Ja, det er det. Og da er vi på det settefiskanlegget som du jobber på her da. Kan ikke du fortelle litt om hva det her er for noe? Altså, det er jo et klekkeri og tarføring. Altså, vi tar inn fisk, laks da, helt ifra små rongkorn. Og får den opp til mellom 100 til 200 gram. Så leverer vi til sjøanlegg. Ja. Men hvor mye fisk er i en sånn en... Komme sånt her da? Nei, her er cirka 100 000, tenker jeg. Sånn, 100 000? Ja. Så det er egentlig ta seg jobben din, ikke å være vokalist i Gluntjan, eller? Ja, altså, det blir en fin sammensetning da, vet du. Ja. Ja. Det går godt å kombinere, for vi har såpass gode forhold, gode sjefer og sånne ting, at jeg får muligheten til å være med på det. Ja. Jeg har litt med det å gjøre, å få tatt seg fri til å være med. Det er sikkert noe rett da, i 2015, siden vi fikk den. Sant. Du var jo nominert i lag med flere. Så. Ja, det var... Hanne Mette Band. Hanne Mette, ja. Kontrast. Kontrast. Det var det. Ja. Her har vi plata. Det har vi plata. Ja. Mm. Nå kommer det. Det skal pina du med vise hvor det skapet skal stå. Etterpå skal du bedre forstå. TV-en og TV-en og stereoen legger det flekje og du flytter på. Det er godt. Ja. Hva er det?
rein gluntansikk. Ja. Og ny musikk. Og ny musikk jobber vi med. Right. Og med treffende tekster, ja, ja. Som at den ikke skal flytte skapet for mye hjem og sånt. Ja, det er jo noe som er kvar en heim da. Så, ja. Ja. Så folk kjenner seg folk igjen. Folk kjenner seg litt igjen, tror jeg. Altså. Jeg tror det. Ja. Ja, da vi kommet på Leira i gamle Tustna kommune, kjenner du der? Det er det. Her har du bodd en stund. Ja, ja. Jeg har jo bodd lenger her, jeg har gjort på Smøla. Ja, for du er født på Smøla. Født på Smøla. Hvor enda? På Grunnvågen heter det. På Einese da, som de kaller det. En gård ja. På Smøla. Det er gårdsgutt. Du er gårdsgutt. Du er ikke feskegutt, altså, eller? Det var jo litt sånn før i tiden. Det var jo den feskebonden typiske. Men pappa var jo litt av det han også. Ja. Jeg har jo litt det med meg. Har du to døtre også? To døtre. Ja. Det har jeg. Og begge her? Begge her nå. Du har med hele gjengen? Ja, du må bare ta med, vet du. Det er greit. Det er jo folk som stort sett alltid er, da. Så det er jo både med voksne og med barn. Og det er jo litt koselig. Ja. Folk vil være her, det er jo ikke noe så likere enn det. Og navnet Gluntan? Ja. Det kom vel av... Jeg så det var en krovert, en Mikalsen han het, tror jeg, som hadde kommet på det navnet. Ja, stemmer. Mm, ja. Det var det. Og det betyr vel noe sånn som førstereisgutter? Ja, det er det. Ja. Det er jo det det handler om. Ja. Men så er ikke det kommet fra at de ble jo uhyggelig populær i starten. Ja, det var de. Det var jo hysteriske tilstander i Norges land, faktisk, ja. Der de spillet. Ja. De måtte jo ha bortimot livvakte når de skulle på spilling. Ja. Så det var bra tilstander, ja. Amerikanske tilstander, ikke de kaller det. Jeg tror det var 69 eller noe sånt. De spilte i Romsdalen og i Nesse, Eidsvågen. Det kom busslast på busslast med moldensere, sant? De fikk beskjed om å snu for at lokalet var trappfullt. Ja, stemt. Ja. Ja, men tilbake til Smøla i Anishar da, og Smølabonene og arrangementene der. Er det sånn at du tar på sånne vokaloppdrag i tillegg til gluntanjobbinga da, eller? Ja da, det gjør jeg jo. Du gjør det? Ja, det gjør jeg på... Litt på bestilling og litt sånn, så gjør jeg jo det. Men hva er det som er så bra med hva de har fått ut på Smøla? For det første, det er en ting jeg synes det er unikt, det de har fått dem i Anishalen. Det er veldig godt gjort, hvis du tenker på jeg som Smøla. Det som drar meg, det er jo musikken, det er jo en ting, men det er jo det samholdet og den gjengen som er med, det er jo helt fantastisk artig å være med på. For det krever litt jobb, det også. Arrangement og arrangere musikken, sant? Før korps, det er ikke bare det. Det er ikke bare. Det er mye jobb som ligger bak. Sant? Og hente inn artister og... Men hva får du ut? Altså, jeg skjønner jo at du får en del igjen for deg som smølværing og alt det der. Men rent musikalsk, da får du noe igjen for deg der også? Ja, sant? Får du litt utfordringer med det du skal gjøre. Og det, jo, det synes jeg jo er artig, da. Så det synes jeg får. Og det er jo den feedbacken som, det som driver det, er jo at publikummet og den feedbacken du får når du gjør jobben. Mm. Det er jo det som er artig med det. Ok, vi kan ta det her, siden vi trenger ikke heften, Kjell Ivar, mer enn nødvendig. Så vi tar det her gluntanmedley nå med en gang. Per Morten skal være med å spille bass på den. Skal vi se om vi får inn koristene våre. Men det med musikkinteressen og sånt. Den går ut fra Kom allerede på Smøla, da? Ja, selvfølgelig. Det er jo på Smøla. Det er jo veldig stort med musikk ut på Smøla. Ja. Det er et stort miljø, og et godt miljø. Ja. Det kom jo tidlig i barneåret. Jeg har jo en mamma som har satt stor pris på. Det var jo hun som faktisk introduserte meg for Gluntan. Aha. Var det. Og da var jeg ikke gammel karen, altså. Nei. Så det har Gluntan jeg har egentlig hatt med meg oppover hele livet. Ja. Så var jeg sånn... Karriere i korpset og sånt da, eller? Ja, jeg var jo med i korpset også, sånn som alle andre omtrent. Ja. 99% av smøleringene var med etter en korps. Ja. Så det var jeg jo med noen år. Ja. Og da har du vært med Smøla i Anishar på flere konserter da, som vokalist. Ja, det vet du. Vokalist og korist da. Det har jeg byttet litt på. Ja. Så det har jeg. Mange, mange år. Mange oppsetninger de har hatt da. Ja, slett. Og så er det jo litt artig at smølværingene da fær til Bråttalen og Kristiansund også, sant? Og får store show der som trekker fullt av folk. Ja, det er jo både kos og stas å gjøre det. Og når vi blir mottatt sånn som vi har vært i Kristiansund også, to kristiansundere, så gjør det jo mye lettere å ta venn dit også, år etter år. For det er jo et fantastisk publikum som har vært. Du
vet ikke om du har liv i deg. Nå har jeg faktisk bodd lenger på Tustna enn jeg har gjort på Smøla, så nå må jeg vel kalle meg litt tustninga. Eller aurgjelling, da, som vi kaller det i dag. Ja. Men siden du er vokalist i Gluntan, så er det vel noe Gluntan-stoff vi skal få høre her i dag, da? Ja, det, vi skal ta med litt av det også, selvfølgelig. Det er jo det jeg driver med ellers, så det blir artig å få gjort det i lag med såpass stor gjeng som Smøla i Andersjær, da. Det blir artig og spesielt. Men hva er det som gjør det artig å være med et så stort orkester som du har her i dag, da? Nei, det er klart, orkestret er jo fryktelig artig å ha bak ryggen sin når du skal gjøre en opptreden. Det er jo veldig viktig. Men så har jeg jo, jeg kjenner jo stort sett alle som er med. Og jeg er jo fra Smøla sjøl, og det er klart, det er jo mitt hjerte nærmest å få lov til å være med, da. Vi har vært med på mye og gjort mye artig opp gjennom tiden. Men nå skal vi gjøre noe som vi aldri har i hvert fall gjort i Bråtan. Det skal vi. Stemmer det, Egil? Ja, det stemmer det. Ja. Nå er vi i, hva det kalles, det er en sånn mekka for... Dansegala? Dansegala. Ja. Har du vært på dansegala? Ja, det er jo derfor de er her. Har du vært på dansegala? For å være helt ærlig, nei. Jeg har vært en gang. Jeg så min gode søskebarn Otto Holberg satt nede her. Vi var en gang oppe i Orklahallen på dansegala huset, Otto. Det er den ene gangen jeg var her også. Men, det var første og siste. Nei, det er ikke det sikkert, for at de har det, de har det utrolig koselig på dansegala, og det skal ta på alvor, for og dansebandmusikken er en sjanger som får masse folk er glad i. Vi har spillet mye dansemusikk. Ja, det har vi gjort. Men ikke akkurat kanskje den sjangeren, da. Ja, vi har vært litt sånn havet ser vi. Hør på regnes rytme når det faller Vi ble ikke noe ekte dansebandmusikere, da. Nei, vi har ikke mus. Men vi har ikke mus. Nei. Men vi har jo en god smølaværing her som har gjort seg, begynt å gjort seg beverka, da. Mm. Vi liker det egentlig ikke noe særlig, for det er en del yngre enn oss, så... Ja. Kommer lenger i løsgader. Men det kommer litt lenger enn oss. Ja, da. Her kommer en pile. Se til her, kara. Pile bra karavoli, den står der. Hæ? Karavoli og karavoli. Ja, får seg en spillemannspris, altså, da er det... Står det gluten? Nei, glutenfritt. Glutenfritt. Jeg tror du trenger litt glutenfritt. Nei, det står da Gluntan. Det var noe under brøstet på her. Det kommer. Gluntan. Men du har tenkt å ha noe der smashy jakkinner på deg nå, da. Var ikke fin, da? Nei, det var egentlig det. Altså, var litt, du skal få noe til å ha den på, Kjell Ivar. Ja, takk. Ja, det var stilig. Jeg liker han godt selv, i hvert fall. Det er det, ja. Det er skikkelig inngjørende. Det står, altså... Oi. Plass til halve her, Kjell Ivar. Nei, det er plass til to. To, ja. For det må vi ha når vi skal ut og spille. Ja. Så står diamanten, han står til panneret. Ja, gjør det. Ja. Neida, men i hvert fall fra spøk til alvor. Vi skal gjøre et Gluntan-medley. Ja. Som han Per Morten Svensen har laget for oss. Og han er for tiden stand-in bassist i Gluntan, så han skal være en plass her. Det kommer han, ja. Ja da. Og du har noe glutenfritt på seg, han jo. Stor applaus til Per Morten. Vi ser hvordan det går her nå. Men du, Vilje, du sånn... Det er glad i damer, de som er vokalister i dansebandet, ikke? Ganske. Er greit at du får noen rundt? Ja, det er greit, ja. Har de det bra? Det bruker vi alltid å spørre om når vi er på dansegala, vet du. Men vi ser det ut på kvelden, at det er ikke alle som har det like bra. Men det er litt sent ut, da. Sånn er det. Se dagen gryr, men svala flyr. Vi går til kast og hilser den velkommen. Og når lyset slipper til, begynner skogens fløytespill. Og langsomt våkner jeg til sol og sommer. På sjøens speil blir hvite seil. Mens hele skjærgården svarer venter. Og mens fjerne måseskrik fyller sjela med musikk, har vinden finstemt sine instrumenter. Her på livets lyse syne lever
jeg. Hvor naturens myke stemme alltid nå meg. Og jeg dyrker kropp og sjel, for da føler jeg meg vel og blir fylt av alt som dagene har med seg. La oss leve for hverandre og ta vare på den tid vi har. La oss leve for hverandre. Livet selv kan gi det rette svar. Det hender ofte at livet gir små slag og motgang som kanskje svir. Det finnes en mening med alt som skjer, men våre ord de bare ødelegger mer. La oss leve for hverandre og ta vare på den tid vi har. La oss leve for hverandre. Livet selv kan gi det rette svar. Amorspiler, de er farlige iblant. Når du ser en pike smile, snu deg til en annen gang. Amorspiler, amorspiler, enten store eller små. Når de svirrer gjennom lufta, hør vi alle passe på. Ja, hvor regner det i Trondheim igjen? Men vi tåler det, og henter gjerne paraplyen frem. Vi bytter sko med støvla og rusler oss en tur. Det er her i veien ut av uværsgud. Det er skrevet mange fine vers om trønderen sin by, om domkirka, om baklandet og ni der det var sitt ry. Og likevel, når det blir vår, så vil vi gjerne høre om Trondheims pian som går ut på nordre sånn som før. La oss leve for hverandre og ta vare på den tid vi har. La oss leve for hverandre. Livet selv kan gi det rette svar. Tusen hjertelig. Tusen takk til Kjell Ivar og Per Morten fra Gluntan.